Dirigenter, landsmøte. Jeg hørte et argument I stad for å beholde medlemmene. Dette et gi og ta forhold. Folk melder seg inn for å få trygghet. Vi må nesten gi noe tilbake. Det egentlig det handler om. Det handler om å gi aktiviteter. Det handler om å være synlige. Det må vise engasjement. Opprettholde et arbeid ute. Da får du beholde medlemmene. Ikke sette et takhøyde og si at det argumentet. Det konkurranse for å beholde medlemmene ute også. Vi kan ikke glemme det. Så det jo... Vi må bare jobbe for å være enda mer synligere, enda mer hardt arbeidende, og sette mer, enda mer pris på de tillitsvalgte som jobber der ute for å snakke med medlemmene og rekruttere. Takk.